Hans Storhaug var fra Rena og kjempet mot de tyske styrkene på Solør 18. april 1940. I desember 1940 dro han fra Ålesund til Skottland, hvor han ble med i kompani Linge. Romjula 1941 var han med på et kommandoreid mot Lofoten. Storhaug får i løpet av sin tid i Skottland kallenavnet Kyllingen. Storhaug drev nemlig med litt krypskyting, og en dag kom det en oppsynsmann til leiren. Han lette etter en tjuvjeger, som han beskrev som en liten mann med stor nese og store føtter. Just like a chicken. Og dermed satt kallenavnet. Under Gunnerside-operasjonen var Storhaug med i sprengningslaget, og hadde som jobb å holde vakt mens de fire andre sprengte tungtvannskjelleren. Storhaug hadde blitt håndplukket av Joakim Rønneberg for å delta i operasjon Gunnerside, fordi han var en glimrende skiløper, erfaren friluftsmann og litt av en hardhaus. Disse kvalitetene kom til nytte etter aksjonen, da han var sentral som kjentmann på den 500 km lange fluktruta. Fra Sverige dro han tilbake til England. I oktober 1943 deltok han i operasjon Grebe, hvor tre av seks menn døde etter å ha landa i en frossen innsjø. Storhaug og de to andre overlevende kom seg unna til Sverige og returnerte til Norge i mars 1944, hvor han opererte bak fiendens linjer i Østerdalen til krigen var slutt. I 1948 spilte han seg selv i filmen Kampen om tungtvannet.